I denne videoen vil jeg forklare hva den egentlige prisen er på Office 365 og Microsoft 365, og samt hva du bør være oppmerksom på. Bare følg med videre. Mitt navn Christian, jeg kunderådgiver her på AGS, og i dag skal jeg fortelle deg om den faktiske prisen på Office-pakkene fra Microsoft. Ja, hvordan velger du egentlig den riktige pakken? Gjør du dette på egen hånd, så er det veldig viktig å holde tunga rett i munnen når du er på leting. Microsoft er ikke akkurat kjent for å gjøre valget enkelt for deg, så man kan lete seg gjerne etter hvilke funksjoner og pakker som passer for dere. Har du ikke en klar oversikt over hvilke tjenester og programmer du ønsker å bruke, kan det være smart å spørre IT-partneren din om råd, slik du får den riktige sammensetningen av tjenester i pakken din. Så hva bør du egentlig være oppmerksom på? Vi råder å se nøye på prismodellen. Har du funnet frem til pakken deres, så er på nettsiden klart å bestille, må du lese nøye på hvordan prisen står skrevet. Slik dere ser på Microsoft sine sider her, ser Business Premium helt grei ut til 101 kroner per bruker per måned, men dette er et årsabonnement. Scroller du litt lenger ned på siden, har du valget mellom å velge et månedsabonnement eller et kvartalsabonnement, som du kan se koster litt mer. Og den ligger på 121 kroner per bruker per måned. Dette kan være veldig fordelaktig, slik at du ikke er bundet et helt år, og dette gjelder uansett om du velger Microsoft 365, Office 365 eller en helt annen Office-pakke. Microsoft 365 Business koster 162 kroner per bruker per måned ved årlig forpliktelse, men 185 kroner per måned hvis du har kvartalsvis. Fordelen med å ha en kvartalsvis faktura er at du slipper mye administrasjon og betaler kun for det du bruker. Da slipper du muligens å investere alt på forskudd, og du har veldig mye fleksibilitet til å kunne justere lisenser og brukere ettersom behovet er der. Hvordan har din leverandør priset seg? Hvis leverandøren din tar mer betalt enn Microsoft, er det lurt å sjekke at det ikke bare er et påslag, men faktisk er noe som gir en verdiskapende tjeneste med, som for eksempel support. Noen leverandører har priset seg litt høyere, så det kan være lurt å undersøke nøye før du velger din Office-partner. Faktureringsmodell. Velger man årlig, månedlig eller kvartalsvis abonnement, kan fakturering være forskjellig fra leverandør til leverandør. Noen velger å fakturere alt årlig, noen månedlig eller bare kvartalsvis. Så det kan være lurt å følge med, så du vet hvor du skal, hvordan investeringen din kommer til å være. Hvor får du support? Det er faktisk inkludert support i pakkene fra Microsoft. Men dette er en veldig simpel support som er webbasert, så her kan det være lang reaksjonstid og kanskje en jungel å finne fram til rette problemet. Det kan være veldig lurt å investere i en supportpakke hos din IT-partner, da vil du få en veldig personlig og rask hjelp. Dette gjør partneren veldig forskjellig. Noen velger å fakturere for tid brukt på hver påbegynte time, halvtime eller kvarter. Eller som flere og flere IT-leverandører gjør, er å få at du tilbyr en all-inclusive support som brukere kan ringe så mye de orker. Her er det også lurt å være oppmerksom på om dette gjelder bare en superbruker. Altså at det er bare én som kan bruke supporten så mye de vil, eller om alle ansatte kan det. Hvis alle ansatte kan det, så sparer dere veldig mye tid internt. Vi i AGS tilbyr support for alle ansatte i forskjellige pakker, delt opp da i start, pluss og premium pakke. Dette kan du gjerne lese mer om på vår hjemmeside, som jeg har linket til innlegget. Vi deler ukentlig faglig innhold, så følg med på både LinkedIn og blogg.ags.no. Vi ses i neste innlegg.